her skal vi rehabilitere og fôre opp en gammel tegelstens skorstein med nye syrefaste fôringer. Feieren har vært på besøk og har en del ting å utsette på tilstand på skorstein og har skrevet en anbefaling om oppfôring av skorstein. En oppfôring av skorstein det vil her hjelpe oss til å sikre riktig trekk til ommen og at du får en ny og trygg og brandsikker skorstein. Ja, det du ser her det et typisk eksempel på en gammel tegelsteinspipe hvor fugene begynner å bli dårlig. Og det kondenserer i toppen av pipa. Det som skjer da at kondensen trenger gjennom fugene og kommer ut i pipa og blir synlig på utsiden av pipa her som rennmerker eller andre steder som større fuktroser. Og har du det på pipa di, så det et tegn på at det på tide å gjøre noe. Det jeg ser nå, det at oppover her så sitter det flere gamle hull. Det sitter et gammelt hull omtrent her et sted. Så når vi skal lage det nye hullet her, så kan vi liksom, så må vi ta opp det gamle og få muret det ordentlig igjen og få tettet det med ordentlig med best mulig hele steinen igjen. Og her det bare dyttet inn litt grann og så pusset over. I skjøtene på nesa som skal inn på T-stykket, så har vi sikret at det ordentlig tett og ikke trekker noe falsk luft. Og ikke minst at røyken kommer dit han skal. Bare å trene på plass og stramme til med vingemuttere, og så sitter den der, og da vi klare for å mure den ordentlig fast. Det et relativt enkelt tiltak som renslig og ofte gjort på 1-2 dager. Sikrer ovnen riktig trekk, og da får du en bedre forbrenning som gir mindre sot og avleiringer i skorstein, og som forbedrer forbrenningsøkonomien ved at du kommer til å bruke betydelig mindre ved og brensel, da ovnen fungerer riktig. Skal du kjøpe deg en ny rentbrennende vedovn, så bør du samtidig ta en sjekk på pipa di. Pipa di eldre enn 10 år, så bør du få en kontroll av pipa på forhånd av en fagmann. I mange boliger så det gjort opppustninger og bygningsmessige tiltak som gjør at skorsteinen ikke lenger tilfredsstiller de oppstillingskravene og brandtekniske kravene som til skorstein.
Ved valg av riktig metode så kan man endre og oppgradere dette på skorsteinen og således få en brannsikker og trygg skorstein.